Du kunne helten din, da. Du kunne helten din. Jeg er en. Ja, kunne helten din, da. Petter. Petter Northug? Ja. Ja, han er ikke Børse Bryggen. Men hvem er det jeg skal velge, da? Han som du snakker om hele tiden? Emil Svensson. Ja? Jeg er Emil Svensson. Oh, ja, ok. Greit. Ja, lykke til. Ja.